Hallo, hallo, det er Nordix. Jo, og velkommen til Evil Genius. Jeg har en ond plan. jeg har en plan. Jeg har i mellom opptak nå sorte og grubla. Jeg har basically sorte og sitt på kartet, cirka sånn som dette her, og tenkt og planlagt, og jeg tror jeg har kommet fram til en løsning nå, folkens, som vil bli veldig, veldig bra. Gjør det klar for en lang episode, for nå skal vi flytte på veldig, veldig mye her. Egentlig så trenger det ikke nødvendigvis ta så lang tid for meg å bygge det. Så går det egentlig ganske fort. Men for minions å gjøre jobben, så trege som de er, så kan det være at dette her blir en litt lang episode. Så jeg håper du har funnet fram popcorn og 3D-briller. Vi setter i gang. Det første vi skal gjøre er å flytte det rommet her. Først og fremst skal jeg finne ut hvor stort det er. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Det er 23. Og så er det 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Jeg begynte å leve. Jeg glemte hvor langt det var det. Åh, jeg er så dum. Ok, det var bare 17 der, og så tror jeg det var 23 der, var det ikke det? Jo, 17, 23. Så vi skal opp i andre etasjen her. Det er ikke plass til 17, 23 her da. Alt dette her også skal vi bygge om. Vi skal ikke bygge om det i denne episoden altså. Skal vi se, hvis vi tar denne her nå. 17, nei, det går ikke det. Sånn. Det var dumt. Det var faktisk veldig dumt. Da gjør vi sånn, og så hiver vi inn en dør der, og så får jeg bare flytte opp det jeg kan flytte opp. Det der var jo litt dumt da, egentlig. Det var faktisk skikkelig dumt. Men det er noe sånn. Vi får bare prøve å få plass til alt. Bare pakke det inn her. Det er bare det at jeg vil ha den plass, med tanke på at jeg skal rive det rommet her nå. Det skal vekk. Det skal rett og slett vekk. Det skal byttes ut med noe bedre. Jeg har også tenkt ut et nytt oppsett når det gjelder feller og sånn. Jeg har innsett at jeg har gjort noe veldig dumt med fellene. Egentlig er det ikke så veldig dumt, men det kunne vært smartere. Det er en fin måte å si det på. Så vet du hva, vi har den der til over som på en måte vi ikke får bruk for oss. Vi bare selger den, og så må jeg selge resten her inne, for hele det rommet her skal vekk rett og slett. Sånn, det var det. Og da kan jeg gjøre sånn, og så bare tette meg igjen her. Det er kanskje litt dumt å tette igjen, egentlig, for jeg skal jo bygge her, sånn, egentlig, men vi tester om det er en effektiv måte å gjøre det på. Confirm all, flytting, folkens. Se her, vet du, her er de i kamp. Ok, så, det, jeg har gjort feil med fellene her. Er det at, for all del, det er ikke dårlig det systemet jeg har lagt her, altså. Men det er bare det at jeg har hatt litt for mye fokus på de der. Så det er liksom litt sånn, hvis de sier de kommer seg her til da, så vil den vifte og ta tak i de, og så vil de skyte de innover her, blablabla. Og så er de egentlig kommet ganske langt uten å ta spesielt med skade. Så det jeg har kommet frem til er at vi skal lage et annet fellesystem her som gjør mer skade, basically. Vi vil heller prøve å ta knekken på de før de kommer helt inn. Og så har jeg funnet ut en annen ting som jeg ikke var klar over. Denne her, hvis jeg setter opp en dør der nå, så kan jeg sette en annen type markør på den zonen her. Så da slipper vi det at de går og prøver å frakte de ut og alt dette greiene her hele tiden. For det jo er litt i veien. Men det vi skal fokusere på først nå, det er den zonen her. Hele den zonen her skal bli gjort om til en plass hvor minions kan bo, og spise, og sove, og leve, og spille spill, og se TV, og bare kose seg. Så hele den delen her, forhåpentligvis hvis jeg har telt rett når det gjelder skap og sånn, så skal det da være nok til 300 minions i det området her. Så nå blir det travelt, og det blir dyrt. Men forhåpentligvis så går det greit. Vet du hva? Jeg lurer litt på om det er dumt jeg også gjør det. Altså, kan jeg avbryte det? Nei, jeg kan ikke avbryte det. Ok, da må de bare fortsette der da. Ok, men kan jeg bare fortsette å planlegge mens de holder på? Ja, det kan jeg. Ok, så, det vi skal gjøre. Vi skal ta staff room, og så skal vi To inn? Ok, jeg har glemt hvor mange jeg må inn nå. Dette er jo ikke akkurat en veldig bra start da.
Ja, vi skal to inn, og så kommer det en vegg, så det blir her. Og vi skal ha et rom som skal være 11 ganger 22, så det blir sånn. Og så skal vi ha en dør der, tror jeg det blir. Ikke det er midt på det? Jeg tror det er midt på. Og så på den siden her, så skal vi ha 5 ganger 11, sånn. Jeg har skrevet det ned på skjermen på siden. Jeg har vært litt smart. Og så skal vi ha noe her, 5 ganger 11. Jeg har forberedt meg litt til denne episoden her, ok? Jeg har skrevet diverse mål, jeg har lukket på sofaen og tegnet på iPaden for å tegne ut en layout. Jeg har tatt det litt seriøst til dette her nå. Ok, og så skal vi ha archive. Den skal være 3 ganger 4 og 3 ganger 4. Og så skal vi ha medbay. Er det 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 heter? Jeg vet ikke om det er det det heter, men det skal være for hver 3x2. Er det medbay? Infirmary er det, selvfølgelig er det det. Og så skal vi ha den der. Så, dette her er jo egentlig ganske likt dette her, men det er litt annerledes, for du kan se her så har vi dette hykket inn her, og her har vi en vegg og litt sånne ting, og legg merke til at her har vi enkle skap, ok? Det er 3 enkle skap der. Grunnen for jeg har lagt det designet her er på grunn av at jeg har funnet ut noe. Jeg har funnet ut noe når det gjelder skaper, så jeg kan få mer plass. Så, hvis vi bare begynner å hive inn ting med en gang her nå. Hvis vi begynner med skap. Dette her er jo likt sånn som her. Ikke sant? Men, hvis jeg nå bare hiver inn sengene her, bare sånn at jeg er sikker på at jeg har rett størrelse her. Sånn, sånn og sånn. 4 senger. Det har vi her også, 4 senger. Men, vi skal nå ha skap... der, og så skal vi ha skap det, jeg vet ikke om det stemmer. Jo da, det stemmer det. For sånn jeg gjorde tidligere, var at jeg hadde skap sånn og sånn, ish. Ikke sant? Altså hvis du ser her, det er ikke helt likt, men cirka sånn, ikke sant? Men det jeg har funnet ut, at jeg kan sette skap der og der, for da kan jeg også sette skap der og der. Så nå har vi plutselig mye mer skap her inne. Jeg liker det veldig, veldig godt. Og det vi skal gjøre, vi skal også hive inn et lite innhykk der, og inni her så skal vi hive skapet sånn og sånn, og så skal vi flytte det brennapparatet der, tydeligvis. Faktisk skal vi bare selge det, for det, alt kommer til bygdommet her uansett, så selv. Og så kan vi jo ta oss og dekorere litt inni der. Vi tar en plante og en lampe, sånn. Ok, og så er det kantina. Det blir den og den. Og så skal vi da ha til å spise her. Så vi kjører hvordan er det jeg har tegnet det her da? Jeg har tegnet det sånn, tror jeg. Ja da, det blir sånn. Vi skal ha de to der. Og så skal vi inn på infirmary. Og så skal vi ha en sånn og en sånn. Og så skal vi inn på archive. Og så skal man ha en som står sånn, og en som står sånn. Og du lurer kanskje på hvorfor i alle dager har du litt grann archive der. For her er den jo bare 3x3, mens her er den 3x4. Og grunnen for det er at hvis jeg skal ha det skapet der, så må de kunne gå der. Og derfor blir det litt mer rom der. Og egentlig så kan jeg gjøre det sånn, jeg tenker meg om. Jeg kan gjøre sånn. Det vil funke. Om jeg fjerner det skapet? Hvorfor fjerner jeg det skapet? Jeg skulle ikke fjerne det skapet, jeg. Skal vi se. Nei, sånn. Der. Nei, det funker ikke det på grunn av det går ikke an å ha bare en gang something. Det funker ikke det i det spillet her, så da må det bli sånn da. Ok, da er vel alt mer eller mindre ferdig her. Vi må bare hive inn litt dekor og sånn. Det er litt viktig. Vi hiver noen planter der, og hiver noen planter der. Og så kan vi også kjøre en stol her, tror jeg. Ja, det funker bra det. Sånn så det. Så der har vi et nytt rom som skal på plass. Og det kommer til å endre på en god del her nå. Det rommet her, det skal vekk. Og det rommet her, det skal vekk. Vi har ikke bruk for det lenger. Så, det kan være... at jeg gjør... Wow! Se her, vet du! Vi har fått fabricatoren! Hvordan bygger vi den? Vent litt, hvordan i alle dager bygger vi den? Hva rom er det som inneholder fabricator da? Der er den! Jeg kunne jo bare se til den røde markøren. Construction Depot. Nice, hvor stor er den da? Han er cirka sånn, ja. Det er ikke laboratoriet, det er disse laboratoriet. Hvor skal jeg ha den her da? Vi kan ha den her, den. Jeg tror vi kan ha den der. Ok, hvis vi tar... Ja, nå har jo jeg allerede sporet av ifra det jeg skulle gjøre i denne episoden her. Ikke det bare typisk meg? Får jeg plass til den inne der nå? Nei, det gjør jeg ikke. Hvis jeg gjør... sånn derimot.
så får jeg plass til den her inne. Yes. Og ser du det? Jeg har ikke nok strøm til å drive dette her. Det er jo litt dumt. Men vi gjør sånn, og så må vi da ha mer strøm. Det blir... Nei, vet du hva det der strømprosjektet mitt her er jo bare helt hål i hoved da. Det her er jo bare helt på trynet. Jeg burde jo selvfølgelig ha flyktet strømmen her i kjelleren for lenge siden. Vi setter opp en strømgenerator der. Bare sånn at vi får inn noe midlertidig. For det kommer nok til å gå en del strøm nå på det nye prosjektet. Confirm all. Aha, Construction Depot. Da tror jeg det er sånn at vi slipper å springe helt ut her for å hente ting. Jeg liker det. Så hvordan går det her? Har dere fått på plass ting? Nei, det kommer til å ta lang tid. Ok, så må jeg fjerne dette greiene her. Og det er kanskje litt dumt om jeg går fjerne det nå, for vi trenger kanskje de sengene her. Men jeg er faktisk nødt til å bare selge de. For saken er at vi skal bygge et nytt infirmary borti her en eller annen plass. Så får vi heller bare hive det opp igjen da, tenker jeg. Så vi selger alt dette her. Sånn, og... sånn. Jeg vet ikke hvorfor jeg ikke bare kunne trykke og selge på den. Det var litt rart. Og så skal vi ha et nytt rom her da, som skal være 11x22. Kan jeg få til det med en gang? Hvis vi tar staff room, og så gjør vi sånn. Hvor stort blir det? Det blir 11x12 der. Haha, det går det. Jeg slipper å rive av fengselet. Nydelig. Så skal det da være sånn, og sånn. Og så skal vi rett og slett bare tette igjen der. Jeg må rive fengselet, faktisk. Ja, jeg er faktisk nødt til å rive fengselet. Jeg må åpne der, ikke? Så de bare... Oi, sånn. Så de bare får komme seg inn. Og det funker ikke det. Hvorfor funker ikke det? Jeg er nødt til å gjøre sånn. Og så tetter vi igjen. Sånn. Ok, men får bare gjøre det sånn midlertidig, så de bare får sette i gang her og så rydda. Da må jeg faktisk kvitte meg med alle som sitter inne i cellene her, så hvis du går der, og så går der og setter deg, det er god stol, du sitter godt der, det kan jeg love deg. Vi tar oss og bygger din her. Den? Ja, det er den, skal vi se. Vi gjør sånn. Og jeg vet ikke hvor stort vi trenger, men hvis vi... Nei, jeg trenger ikke gjøre det så stort. Og så skal vi flytte alle cellene opp. I stedet for å kjøpe nye, så flytter vi det gamle. Sånn, da er det flyttet opp. Og så er jeg også nødt til å ta med meg de her stolene og sånn. For vi må jo kunne hjernevaske i tilfelle vi trenger det, skulle jeg ikke si. Så begge de opp. Nå har jeg ikke råd til å betale alle. Det er en veldig dum ting. Det er en veldig dum ting, og det er derfor jeg mener at dette her kommer til å ta litt tid, skjønner du. For jeg bygger det nok kjapt, men de arbeiderne derimot. Jeg vet ikke hva, vi må ut og så få tak i penger. Den trenger jeg. Vi trenger bitt litt Intel. Kan dere gi meg litt Intel? Jeg trenger bare to Intel. Så kan vi ta denne her og da få med masse penger. Åh, 14. Åh, vi nærmer oss. Jeg trenger den desperat, faktisk. Denne her er redningen for meg nå. Her også kan man kanselere. Da kanselerer vi dere da. Sånn, cancel, confirm. Hva er det for noe? Er det peng? Ja, det er peng. Launch game. Og så kan jeg ta den nå. Kom an, jeg trenger. Der, ja. Haha. Nice, nå får vi masse peng inn der. Det er good, det er good, det er good. Hvor mye hit får jeg fra den da? Masse hit fikk jeg fra den. Og det var dumt det. Nå gikk den i lås den. Whoops. Jeg tror det skal gå fint. Ok, jeg har fått sendt noen ut i verden her nå for å hente peng. Så vi trenger peng. Vi har en del her nå da. Så vi er back in business nå. Vi er back in business. Når det gjelder fengselet her nå da, så tror jeg bare vi kan selge det der. For nå har jo jeg i forrige episode var vel det, så satte jeg opp her. Så da gjør vi sånn og sånn. Og sell og sell. Og så den der skal vekk. Selv den vaktposten skal vekk. Den vaktposten skal vekk. Vi trenger ikke vaktposter der lenger. Den feller der kan vekk. Sånn. Nice. Ok. Så det vi skal gjøre her. Jeg må tette igjen. Nei, vet du hva? Jeg må, om det koster penger å tette igjen. Nei, jeg tror ikke det koster penger å tette igjen. Men jeg tror det koster penger å rive det opp igjen. Eller vil det koste uansett? Dette var en ting jeg burde ha funnet ut av før jeg startet, faktisk. Vil det, ja, det vil koste 10.
Det vil koste 10. Interesting. Men ok, vi bare tette der med skal vi se, det blir sånn og sånn. For vi skal ha en korridor oppe ved her nå, så det skal være tett, oi sant, der hakket det litt. Skal være tett opp der, så korridoren skal gå inn her, for vi skal kunne gå to inn her. Ja, det der stemmer. Det der stemmer veldig, veldig bra. Og så tetter vi igjen der. Og jeg har glemt noe der, jeg. Det er plutselig for meg at jeg har glemt noe her. Vi skal ha en sånn her, som skal stå der. Og det samme skal jeg her da. Men det jeg gjør nå for å være sikker på at jeg får korrekt størrelse her, det er at jeg tar den ut sånn, og så tar vi den sånn, og den sånn, og så kjører vi da sånn soveplass her, og så kjører vi kantina her. Så det blir akkurat samme rommet, bare speilvent. Skal vi se, jeg er smart. Jeg har tenkt mye på dette her, ok? Oi, sant. Så jeg har full kontroll på det jeg holder på med nå. Det er i hvert fall teorien akkurat nå. Så sånn. Og dette her da skal gjøres om til korridor. Så sånn. Ok, og så er det bare inn med alt her. Sånn som spise ting og sånne saker. Det var på den siden. Jeg gjorde det feil. Skal vi se, du skal stå der, og du skal stå der, sånn, stemmer ikke det? Ja, det stemmer veldig bra. Og så kan vi gå på infirmary, og så grabber vi den og den, og så kan vi gå på soveting, og så hiver vi inn en seng der, en seng der, en seng der, en seng der. Vi hiver inn et skap der, sånn, confirm all. Ok, da fikser de det. Nice, good, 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 good. Hvordan er det her oppe? Har dere fått? Ja, de har fått opp celler og sånn. Good, good, good. Jeg burde vel kanskje fått inn en dør der, bare sånn i tilfelle. Så vi hiver opp en sånn og confirm all. Good. Vakter har vi jo, så står det i hvert fall en vakt, så står det. Eller er det to? Ja, da er det to. De står og ser på hverandre der, vei. De har sånn der stirrelek. Skal vi se om jeg skal endre litt på den korridoren her, for den skal bare gå der til, sånn som det. Og så skal vi gjøre noe litt spennende her, ser du. Nå skal vi gjøre noe veldig spennende her. Om jeg trenger å betale her? Ja, jeg må betale for å grave inn igjen. Ok, da er det faktisk veldig dumt å tette igjen. Men vi har 100% gull da, så det er faktisk ikke noe problem. Det vi skal gjøre nå, skal vi grabbe mer barracks. Og så skal vi grave... hvordan er det jeg har tegnet her da? Jeg som sagt har tegnet på iPaden, så det er jo ikke sikkert det stemmer det jeg har tegnet her da. Det er ikke sikkert. Men en ting vi i hvert fall skal gjøre er at vi skal ha en sånn der, for det, her skal vi ha skap. Sånn og sånn, og så kan vi ta og kjøre en stol der og et lys. Confirm all. For det blir jo akkurat liksom her, ikke sant? Så da får vi litt ekstra skap. Jeg tror vi tar den delen her først, for her så skal vi gjøre det veldig enkelt, egentlig. Vi skal inn med barracks, og de skal gå jevnt med den veggen der, tror jeg. Sånn? Ja. Problemet her er at jeg har tegnet det på iPad, og jeg vet ikke om jeg har telt rett. For det kan være at jeg har misforstått størrelsen på ting og ting her. Og det ser det ut som jeg har gjort her, faktisk. Det ser det veldig ut som jeg har gjort her. Uansett så skal i hvert fall denne her inn over denne veien. Jeg tror jeg skal helt bort sånn. Nei, det skal jeg ikke. Jeg skal der til. Nå prøver jeg å tenke litt her. Jeg prøver å tenke. Det er ikke alltid like lett. Det blir cirka inn sånn. Og så skal man ha et lite innhykk her. Vi venter litt med den. Poenget her er at jeg skal ha opp de nye skapene. Vi skal ha sånne skap som dette her. Så hvis jeg setter et der, et der, et der og et der. Å ja da, det ser ut som jeg har truffet rett faktisk. Det ser ut som jeg har truffet veldig rett. Og så gjør man sånn. Da har vi plutselig mye mer skap der. Nice. Og så her inne så skal man ha litt ekstra senger. Litt sånn ekstra soveplasser og sånn. Så hvis vi setter en seng der, setter en seng der. Og så vrir vi, og så setter vi en seng der. Der. Ja, dette her må bli større. Dette her må jo bli mye større, faktisk. For vi skal jo ha fire senger her med.
sånn som det. Er det sånn som dette her jeg har tegnet? Jeg skjønner ikke hva jeg har tegnet. Jeg skulle ønske jeg kunne vise dere tegningen, men det er på iPaden min, så jeg vet ikke hvordan jeg skal få det. Altså, jeg kunne jo ha lastet bildet inn på PC-en og sånt, men jeg gidder ikke. Så blir det noe sånn som dette her, tror jeg. Men skal i hvert fall ha en vegg der, så kjører vi seng. Sånn, sånn, og skal vi se. Vi river litt videre innover her. Sånn, og så kjører vi en seng der. Tror det kan funke, og så... Ja da, jeg tror det funker ganske bra, faktisk. Ja da, vi gjør det sånn, og så hiver vi inn litt dekor. Det er viktig med dekor, sånn at det ser litt fint ut. Vi kan kjøre et lys inn i hjørnet der, og så kan vi kjøre en stol der, så man kan ha en som sitter og ser på når alle andre sover. Kan jeg få til noe dekor og sånn her? Er det plass til det? Nei, det ser ikke sånn ut. Så det blir et sånn rom. Det blir litt rart, men sånn er noe det. Oi, too much heat. Ja, vet du hva? Jeg bryr meg fint lite om det nå. Jeg har viktigere ting å holde på med her. Hvor lang tid har jeg brukt på dette her? En halvtime? Jeg vet ikke hvor lang episoden er blitt da, for det kan jo være at jeg har kløpt litt og sånn. Men så langt så vil jeg si jeg har jobbet ganske effektivt her faktisk. Men vi har mer igjen. Vi har mer igjen. Vi har mer igjen. Vi har mye igjen, faktisk. Så, for å spare litt peng og sånn her nå, eller tjene litt peng, så tror jeg skal selge alt dette greiene her. Eller trenger jeg det? Nei, vi skal ikke selge det, for vi har egentlig ikke bruk for det rommet der. Men vi skal ikke selge det, vi skal heller bruke det som er der, og så flytte på det sånn etter hvert. Jeg vil bare at de skal bli ferdige med dette her først. Ok, jeg begynner på neste prosjekt. Neste prosjekt er å lage en korridor som går videre her. Og bak her så skal vi ha en ny kantina. Og den kantina, den skal vi ha, jeg vet ikke hvor stor. Vi begynner noe sånn som dette her. Og så skal vi ha. Vi skal ha bord der og bord der. Det blir litt brett innimellom der, men det går fint det. Og så skal vi ha bord der. Der. Hvor mange har jeg tegnet? 1, 2, 3, 4, 5? 4 har jeg tegnet. Ok, så det betyr at jeg skal gjøre sånn. Og sånn. Og så kan vi ha en der og en der. Og så blir det da inngangen her. Sånn. Funker det? Det funker det? Ja, da, det funker det. Ok, og så litt dekor. Jeg kommer nok til å sette inn litt sånne ting som dette her, sånn snack machines og sånne ting etter hvert, men akkurat nå så tar jeg bare den der enkleste dekoreringen først, litt sånn som planter og sånn da. Sette en plante der, og så kan vi ta og kjøre et lys der, sånn. Og så kan vi kjøre en litt annen plante inn i hjørnet her, bare for å få litt variasjon, sånn som det. Og confirm all. Så det som er poenget med denne her da, det er at utifra det jeg har tegnet og reknet på nå, så får jeg altså nok skap til 300 minions. Det er derfor jeg har litt ekstra senger her, og vi har jo Odo og senger selvfølgelig her, men vi har ikke nok sånne plasser til å spise og sånn til 300 stykk, så det er derfor jeg lager en ekstra kantina nedi her. Det betyr at den kantina her nå, den kan pakke seg sammen. Vi har faktisk ikke bruk for den kantina her lenger. Så da tar vi sånn og selv, og sånn og selv, og sånn og selv, og sånn og selv. Da var det tømt, og så tar jeg sjansen på å selge alt dette her. Det kan være at vi musser litt capacity til minions og sånn nå, men du må vekk. Dette her må rett og slett vekk. Jeg har en plan, og for å utføre den planen så må vi vekke alle som ligger og sover her. Jeg beklager det, men det må gjøres dette her. Jeg skulle ønske det var en annen måte om jeg kan velge flere ting på en gang. Nei, jeg skulle ønske det var mulig å selge på en litt annen måte, at jeg faktisk kunne markert alt i et rom på en gang og bare trykt sell. Det hadde vært veldig, veldig greit når jeg skal gjøre dette her, for dette her begynner å bli litt slitsomt, både for fingeren min og hodet mitt og stresset mitt og sånne ting som det. Sånn, og så må jeg faktisk begynne å selge dette greiene her. Jeg vet vi taper penger på dette. Nei, det gjør vi ikke. Nå er vi på 80%. Vi var på 100% nettopp, så jeg trodde kanskje vi bare sløste her når vi selger og ikke har plass til gullet. Det er noen av dere som har sagt at vi må utvide velvet, for jeg tjener mer enn nok penger til å fylle det opp, så jeg er helt enig i det. Ok, jeg tror ikke vi trenger rive noe mer enn dette her nå foreløpig. Så confirm all. Få vekk alt dette her. Vi trenger det ikke lenger. Det vi basically skal gjøre nå er veldig enkelt. Vi skal bare gjøre sånn.
Og så skal vi gjøre sånn, og så skal vi gjøre sånn. Det betyr at den delen der skal tettes igjen. Den delen her skal tettes igjen. Og den delen der skal tettes igjen. Sånn. Good. Den delen der skal tettes igjen. Har jeg gjort dette rett? Ja, jeg har gjort det rett. Den delen der skal tettes igjen. Sånn. Og så blir det da en dør inn, ja, jeg vet ikke hvor midten blir ennå, så det skal vi finne ut om litt her nå. Hvis jeg nå tar senger, og så tar vi 5 ganger 11 der, så tar vi kantina. Nå ser du kanskje allerede hva det jeg planlegger her. Den skal være 2 ganger 4, og 2 ganger 4, sånn. Og så tar vi kantina, og, nei, ikke kantina, men hva er det? Staff room. Vi tar staff room. Og så gjør vi sånn, og så er det infirmary der, infirmary der. Se her, vet du, jeg har virkelig fått farten på dette her nå, altså. Sånn, da har jeg fulgt inn det rommet, og så er det akkurat det samme på utsiden her igjen. Blir det hele veien bort? Ja, det blir hele veien bort, og så hele veien bort her. Og så skal vi ha skap der, skap der, skap der, skap der. Jeg tror vi har en brandvarsler der som vi bare kan fjerne. Og så har vi kamera der. Det kamera der er jo faktisk litt viktig. Men jeg er nødt til også å ha det en annen plass. Jeg er nødt til å ha det en annen plass. Hvor kan jeg ha det for en plass? Vi setter det der bare midlertidig. Sånn. Ok. Så da kan dere begynne også å bygge her og fikse det for meg. Nå tror jeg vi kan ta oss og selge alt som er i det gamle rommet her. Så den skal vekk, den skal vekk, den skal vekk. For vi skal ha nye ganger her. Vi skal ha noe helt nytt når det gjelder feller og sånn her nå. Ok, jeg har kommet frem til noe. Mens jeg holder på jobbet her nå, så kommer jeg på noe. Fra nå av så vil jeg faktisk ikke dekorere mens jeg bygger. Vi tar heller en egen episode for dekorering. Bare skriv hashtag dekor. Hvis dere er enige i det. For grunnen for jeg velger å gjøre det, det er bare det at hvis jeg driver og dekorerer her inne nå, og så viser det seg at jeg har plassert dette her feil om å flytte det, så er det så irriterende at jeg må trykke individuelt på alle planter og stoler og så videre, bare for å selge dem. Sånn, så der står det en igjen, så jeg ikke fikk med meg. Så derfor dekorerer vi ikke nå før jeg er sikker på at jeg har det sånn som jeg vil ha det, og så dekorerer vi. Og det tar vi heller inn i en annen episode, så det ikke blir for lang episode dette her. Ok, confirm all. Masse celler der nå, så vi får en litt peng. Ja, vi er jo på 97% da, men det er noe sånn. Så, da skal vi bygge videre her. Det vi skal gjøre nå er å ta nytt staff room. Og det skal være, skal vi se, der til, og der. Skal vi se hvor stort er dette her nå. Ok, så vi skal ha der, og det er staff room, det er allerede faktisk. Ok, nice. Og så skal vi ha vegg over der, og vegg over der. Vi tetter igjen inn i der, vi tetter igjen inn i der, vi tetter igjen før der, og så skal vi åpne her. Jeg er litt usikker på hvor midten er, men nå kan vi gå ut fra det andre rommet, så det blir der, og det skal være 4 brett sånn. Og så er det akkurat det samme en gang til her. Sånn, der tror jeg har fått inn alle gjenstandene som skal være der. Flott, og så skal vi bygge ut litt. Sånn, og sånn, og så kjører vi staff room, nei, ikke staff room, men barracks inni der, og barracks inni der, og så blir det da skap der, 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 og der. Jeg tror jeg vil ha det på den siden. Ja da, vi tar det på den siden. Det blir bra det, det blir kjempebra det. Og så kjører vi staff room helt ut her. Det ser litt finere ut. Og her, forbi her, så skal vi ha en korridor. Vi skal endre litt på det her nå. Vi skal endre litt på det. Vi skal ha en korridor som går forbi her. Oi, sant. Jeg har bommet litt. Vi skal ha en korridor der. Den der kan vi selge. Og så tror jeg rett og slett vi bare med tett igjen her. For da blir det litt lettere for meg. Og vent litt. Om den stolen vil bli solgt når jeg gjør det sånn? Det skal vi finne ut, confirm all. Jeg lurer på... Ja! Så jeg trenger ikke selge ting det var vanskelig å si det, tydeligvis. Individuelt. Interesting.
Ok, vi har et rom her også som vi ikke lenger har bruk for. Så skal vi teste det jeg nettopp fant ut, om det er mulig å bare gjøre... skal vi se, det skal være sånn, og dette her skal tettes igjen. Og det der skal tettes igjen, og så skal det være en korridor der. Confirm all. Ja da, da blir det solgt det! Åh, nice! Det der gjør jo alt så mye lettere. Eller egentlig så gjør det ikke det da, for... jeg har jo ikke lyst til å tette igjen her. For hvis jeg skal selge alt med å liksom markere alt, så må jeg tette rommet. Det er jo litt teit da. Det er jo faktisk kjempeteit. Eller vent litt. Hva skjer hvis jeg gjør sånn? Confirm all. Ah, det funker det også. Ah, men da snakker vi. Da blir det jo noe helt annet dette her. Vi har lært noe nytt om spillet. Jeg liker det. Skal vi se. Jeg driver også særlig på det laboratoriene her nå. For det laboratoriet her, det må faktisk vekk nå. For det kommer litt i veien. Ja, det kommer litt i veien. Dette her også kommer faktisk litt i veien. Alt dette her kommer i veien. Vet du hva? Vi tetter det igjen. Vi skal ikke gjøre noe research på i stund nå uansett. Så det går helt fint. Vi tetter igjen der. Og... gjør sånn, og så gjør man det samme her. Det er ikke noe man bruker for det greiene der. Confirm all. Flott. Få det vekk. Så betyr det at hvis jeg bare gjør alt dette her om til korridor, så selger jeg alt. Nei, men det vil jo koste penger, det jo. Nei, vet du hva, da gjør man det enkelt. Vi gjør det sånn som dette her, så slipper jeg å tenke meg... oi, sånn. Skal vi se. Det blir sånn. Vi gjør det sånn, så slipper jeg å tenke meg på det. Sånn som det, og sånn som... ok, det er noe jeg har gjort. Skal vi se. Sånn. Ok, jeg skulle ønske det var en tool bare for å ta alt. For dette her er litt dumt. Det er en dum måte å gjøre det på, men sånn. Confirm all, bare bli kvittet der. Vi trenger det ikke lenger. Så nå begynner du kanskje å få en idé hva jeg faktisk har tenkt her. For saken er det at det der blir nå fjernet, det der blir nå fjernet, ikke sant? Så de fire der er alt vi trenger av sånne type rom. Og her har vi litt ekstra senger, litt ekstra skap. Her har vi litt kantina. Vi skal inn med noe sånn infirmary og sånne ting der nå. Så alt så har vi minions er på en måte her nå. Og det blir så mye mer kompakt. Og da skal, etter matematikken min, være da 300 skap når vi er ferdige med dette her. Så, de driver så tett igjen her, så det jeg skal ta og gjøre her er å lage en korridor. Vi gjør sånn, og så skal vi videre. Åh, nei, det blir faktisk enda litt bredere. Sånn, og så sånn. Der har vi det. Vi skal faktisk ha en korridor som går sånn, sånn at de kan gå rundt hele greiene her. Få det litt mer dynamisk, hele greiene. Jeg synes det høres ut som en plan. Ok, good. Men, vi trenger litt mer senger. For hvis det er 300 stykk her inne, så holder det ikke med de sengene her. Vi kommer til å ha de sengene der, og de sengene der. Det er ikke sånn at vi trenger 300 senger, det gjør vi ikke. For det er ikke sånn at alle skal sove på en gang. For hvis alle 300 sover på en gang, så vil ikke jeg ha de som arbeidere for meg da, for å si det sånn. Så det vi skal gjøre, vi skal lage et lite soverom. Eller et ganske stort soverom skal vi lage. Hvor bredt skal det soverommet være? Det er jeg litt usikker på. For nå begynner vi å bevege oss inn i et territorium som jeg ikke har tegnet skikkelig igjen nå. Men hvis vi begynner bare, jeg vet hvertfall at det skal være så langt, og så hiver vi inn senger, blir det helt tett opp i veggen? Jeg er litt usikker nå. Nei, vet du hva? Hvis jeg... jeg ble plutselig veldig usikker på det rommet her nå. Hvis jeg gjør sånn, hvis vi bare gjør sånn. Ja, vi gjør det sånn. Og så hiver vi senger langs den veggen der først. Sånn, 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 sånn. Sånn, sånn, sånn. Oh my god. Det skulle vært litt sånn multi-tools, skulle jeg ikke si. For meg som liker å bygge litt stort. Jeg har fått helt ille på å bygge i det spillet her, som du sikkert har skjønt. Og så skal vi ha en dør rett over fra den, tenker jeg. Så vi bare gjør sånn, sånn at de kommer seg inn. Og så kjører vi senger der. Og så kjører vi senger der. Så her har vi litt ekstra soveplass. Og for at det skal se litt finere ut her, bare sånn, litt mer sånn
liksom litt mer spesielt, så kan vi sette opp en liten vegg der, kanskje. Da lurer jeg på om vi vil fjerne den senga der. Ja, vi fjerner den senga der. Skal vi se, sånn. Bare for å ha noe der, sant? For da går det an å dekorere rundt den søyla der, tenker jeg. Så confirm all, der har vi da det siste soverommet som skal opp. Oh my god, det der blir så mye finere og så mye bedre. Og imens de jobber på det, så kan jeg faktisk begynne på det neste prosjektet allerede nå. For jeg ser om jeg har masse peng, det der er good. Det neste nå er infirmary. Og det skal være like langt, men jeg er usikker på hvor bredt. Skal vi se, jeg har bare grovt tegnt den siste delen her nå, så derfor er det litt vanskelig for meg å faktisk se hvordan jeg vil ha det her. Det blir sånn, sånn og sånn. Og så skal vi bare gjøre sånn. Så det som er planen her da, og dette kommer til å drene. Ja. Det var det jeg tenkte det. Jeg tror ikke jeg kan hive inn alle sengene jeg har nå, faktisk. Jeg tror ikke jeg kan hive inn alle sengene nå. Nei, vi venter med det til jeg har fått på plass strømmen nede i kjelleren. Jeg er fristet til å begynne på det med en gang. Jeg er litt fristet til å begynne på det med en gang. Faktisk. Uansett så skal det i hvert fall en dør inn der. Og så skal vi gjøre sånn. Og så skal vi skal ha et lite rom her inne også, skjønner du. Bare for å gjøre ting litt annerledes. For jeg vil ikke bare ha firkantet rom, har jeg kommet frem til. Så hvis vi gjør noe sånn. Ja da, det kan funke det. Vi gjør det sånn foreløpig. Confirm all, grav ut det. Det som er tingen her nede for strømmen, vet du, det er at det blir veldig dyrt. Det blir veldig dyrt. Men jeg lurer på om vi skal begynne på det, altså, for vi trenger virkelig masse strøm etter hvert. Nei, vi venter litt med det, for jeg vil heller ha penger til det prosjektet her nå. Jeg vil også fokusere på det som jeg hadde tenkt på her med feller og sånn i denne episoden før vi gir oss. Nå har jeg satt og spilt inn i en time. Vet ikke hvor lang episoden er blitt, men den får bare bli så lang som den blir. Ok, og imens de driver og graver ut her, så skal vi gå enda lengre innover her, skjønner du. Vi skal et stykke. Vi skal lage et gamingrom. Rett og slett et staffroom. En plass hvor de kan kose seg med litt spilling og ha det litt gøy, rett og slett. Så hvis vi bygger den størrelsen der, jeg er litt usikker på hvor stort de vil ha det, men vi begynner med den størrelsen der, så ser vi. Og så vil jeg bygge opp her-ish. Noe sånn som det, omtrent. Ja. Og så skal vi ha... jeg har bare en ting her, ja. Ok. For det som er tingen, det er at jeg har satt og sittet litt på nettet når det gjelder hva gjenstander du kan få og sånn. Men vi har ikke gjort research på alt ennå. Så da får jeg heller ikke gjort det i denne episoden her. Det var jo litt dumt da, men det går fint. Vi bygger bare korridoren der til, og så kjører vi en dør. Vi kjører bare midlertidig dør. Dette her kommer helt sikkert til å bli flyttet på i fremtiden. Og så her da, så skal man archive. Sånn at man kan utnytte oss av litt sånn som basic training, evil 101 og litt sånne ting som det. For vi har bare de to, eller to i hvert rom, som er fra Smarts. Så vi trenger mer av det, rett og slett. Så det vi gjør, vi setter bare opp et rom her midlertidig, og så tar vi heller oss og fikser det i en annen episode, tenker jeg. Så vi bygger det cirka sånn som det. Det er dyrt å grave i den steinen der. Veldig dyrt. Men dere må være enige at dette her ser mye bedre ut. Altså, se da hvor mye mer ryddig og fint det er. Og pluss at nå er liksom ikke alt bare random korridorer, liksom. Altså, det er litt sånn innhykk her, og der er det noe rom som er litt annerledes. Det er liksom ikke firkanter og sånn. Jeg liker det. Jeg synes dette her ser veldig, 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 veldig bra ut. Jeg har litt lyst til å begynne på det greiene her oppe nå, men... det var så ekstremt dyrt å grave i det greiene her. Kan jeg hente mer penger i en eller annen plass? Nå blir ikke Maximilian glad. Maximilian, der er så mye gull inne på velvet nå. Jeg tror ikke du bør gå inn og se, for du blir blendet faktisk. Så mye gull er der. Så bare slapp helt av. Bare sitt der du og slapp av. Ok, jeg fant en scheme som gir meg masse penger nå. Nå stiger det. Se på dette her. Så da får vi fullført dette her, for det ble alt for dyrt. Det ble alt for dyrt å grave i dette her.
Så jeg er så glad jeg ikke begynte på den strømmen her nede, for det blir kanskje det dyreste prosjektet så langt i spillet, faktisk. Heldigvis er det gull her da, så vi får prøve å balansere det ut med å grave og finne gull på samme tid. Men ja, da er de straks ferdige her. Og så bør jeg vente til jeg får inn bitte litt peng. Og så kan vi begynne på dette prosjektet her oppe. Så det er det jeg har tegnet på iPaden frem til nå. Det neste jeg har tegnet på er den delen her. Jeg har ikke tegnet det eksakt, jeg har bare tegnet litt ideer og sånn. Som jeg nevnte, det som er liksom litt problemet med det jeg har suttet opp her nå, det er det at jeg har fokusert for mye på det her, som gjør at de blir egentlig bare sendt inn i basen i stedet for å ta skade. Det er viktigere at de tar skade på veien, sånn at de ikke i det hele tatt kommer seg inn, for å si det sånn. Så det betyr at vi skal bygge om veldig mye her nå. Og jeg tror vi begynner her. Så, det vi gjør da først og fremst, er at vi trykker på den og selger den, for den trenger vi ikke. Vi selger den, selger den, selger den og selger den. Vi skal ikke ha dette her, faktisk. Faktisk, så skal vi bare tette helt igjen der. Vi skal ha den svingen her. Og så, vet du hva, vi skal ha det åpent her, når jeg tenker meg om. For vi skal ha... Hvordan blir det? Vi skal ha... Der og sånn. Ja, det er sånn jeg vil ha det. Og så selger vi den. Vi tar også selger den døra der. Trenger ikke den lenger. Så rundt den svingen her da... Hva sier du? Jeg fikk ikke med meg hva du sa. Rundt den svingen her så skal det være en åpning som bare er to. For jeg har drevet å teste et par ting, og det jeg har funnet ut, skjønner du, er det at hvis du kombinerer sånne slippery, sånn som det er her, og setter inn noen vifter, sånn som den. På tegningen så har jeg tegnet to vifter her, men det går jo ikke, så hvordan i alle dager er det jeg har tenkt her, da? Tror jeg har tenkt litt feil her? Nei, det har jeg ikke. Det har jeg absolutt ikke. Den skal der, den. Sånn som det, og så skal vi ha to vifter her. Sånn. Og så tetter vi igjen der, og åpner der. Sånn blir det. Og så skal det da selvfølgelig åpnes der. Og så skal det tettes... Hele veien her, faktisk. Alt dette her skal tettes. Sånn som det. Ja, det er good. For det jeg har funnet ut, skjønner du. Det er det at når det er bare en sånn åpning sånn som det, og de kommer inn her, så vil de prøve å disarme den feller der. Så når de går inn der og begynner å disarme den, så vil den vifte der fyre i gang og blåse de videre. Grunnen for jeg har to, det er at hvis den nettopp er blitt brukt, så har vi den som en backup. Det er det som er poenget her. Ok. Good. Jeg tror man har kontroll. Så. Items. Den skal vekk. Og den skal vekk. Så her skal vi gjøre noe litt annerledes. Vi selger det. Selger alt med nå. Vi skal selge hele basen. Dette her skal vekk. Alt dette skal vekk. Vi har ikke bruk for det. Vi har rett og slett ikke bruk for det. Sånn. Ok. Så tror jeg bare jeg tette igjen, for det er litt lettere for meg å se utifra den tegningen jeg har lagt her. Vi skal nå gå hele veien bort her til. Her skal det være... Oi, sånn. Ikke sånn, men sånn. Og så skal vi ha en magnet som skal stå her. Tror jeg. Ja, jeg tror jeg vil ha den der. Nå stemmer ikke tegningen. Nå har jeg faktisk dotter av tegningen. Nå trenger jeg ikke bruke tegningen lenger, for nå stemmer ingenting. Nå har jeg begynt på noe nytt. Men jeg tror det skal funke. Og så skal vi ha... Skal vi se... Hvordan blir det? Skal den et takk til lengre bort, kanskje? For vi skal ha en korridor her. Skal vi se... Selge den... Litt synd nå dette her. Brukt så lang tid på å bygge opp dette her, og så bare river jeg alt. Men vi skal ha en korridor der som skal være fire brei, så dette her stemmer jo faktisk ikke. Det skal være... Sånn skal det være. Ja, det stemmer bedre. Og så skal vi åpne med to der. Yes! Og så skal vi ha slippery floor, eller sånn, hva heter den? Ja, slippery floor. Der, og her er det ikke bredt nok, så vi må åpne litt. Sånn som det.
Og så blir det slippery floor. Den har vi allerede der. Sånn som det. Og så skal vi bygge inn et lite innhykk her. Sånn som det. Og så skal vi ha en vifte som står der. Så der er det akkurat samme opplegget, men her får jeg ikke plass til to da, for det er ikke dypt nok. Men her blir det akkurat samme opplegget. Når de kommer her til, så prøver de til samme den, men de blir skudd videre av den vifta der. Good. Skal vi se, vi tar oss og selger den. Det som hovedsakelig er annerledes nå i forhold til sånn som jeg har hatt det tidligere, er det at jeg skal nå åpne her, og så skal jeg stenge igjen der. For poenget nå, jeg skal jo faktisk stenge igjen der. Poenget nå er det at går de inn den døra, så må de her til for å gå inn i basen. Dette her vil lede videre inn i basen. Kommer de inn den døra her, så må de ned her for å gå videre inn i basen. Så begge de dørene her nå blir på en måte koblet sammen. Dette her blir et midtpunkt for å komme inn i basen. Ok? Med på den? Flott. Så skal jeg bare fortsette korridoren. Han skal gå gjennom der. Gjennom der. Og det blir vel bare der til. Nei, han skal faktisk enda lengre enn det også. Han skal videre oppover her. Og så skal jeg ha et rom der som er firet inn. Yes, og så kjører vi en magnet inni her. Sånn. Det er jo litt morsomt med det her da, men det fungerer jo ikke som du ser. Det er jo ikke optimalt i det hele tatt faktisk. Og så tar vi og selger den. Vi selger den. Og så skal vi tette igjen der og der. Vi skal tette igjen der. Så skal jeg ta og så grave litt innover her. Vi skal rett og slett åtte inn, sånn. Og her blir det akkurat samme opplegg igjen. Vi skal ha en vifte, eller to vifter. Vi skal ha en der og en der. Og så tar vi litt random her nå, for nå vet jeg ikke lenger hvordan jeg vil ha det egentlig. Vi tar dansegulv der. Så tar vi slippery der, slippery der. Samme opplegg igjen. Når de skal disarme deg, så blir de skudd av viftene. Good, good, good. Ja, jeg vet de blir skudd inn i basen, men det er litt av poenget. For jeg... Vet du hva, jeg forklarer det etterpå, hvorfor jeg har valgt å gjøre det. Så sånn blir det seende ut. Så basically sånn det fungerer nå. Jeg setter på pause siden jeg ikke har feller og sånn her nå. Basically så er det sånn at går du inn her, så er du nødt til å gå ned her og... kommer deg der til. Kommer du inn døra der, så er du nødt til å gå ned her og kommer deg der til. Når du har kommet deg der til, så er du nødt til å gå denne veien. Opp her, der, rundt her, nedover her, zigzag gjennom her, og der, og så er du inne i basen. Så det er løypa nå, ok? Så, vi skal jobbe litt med feller og sånn. Jeg tar av pause, og så har vi det litt gøy her. Så vi har altså de to som blåser her. Hvis de prøver til sammen den, så blir de blåst denne veien. Når de er såpeglatt, så blir de blåst litt lengre, tror jeg. Hvis de ikke, så er det magneten her for å hjelpe til å dra de inn. Og når den drar de inn, så vil mest sannsynlig vifter der aktivere seg, og så sender de videre innover her, og der er det glatt, så da vil de gå enda lengre. Det betyr at det her, så kan vi faktisk, hvis vi vil nå, ta og hive inn noe heier. Så hvis vi setter et lite basseng der, ja, så får de bada litt. Og så har jeg åpnet den der... jeg har ikke åpnet den der planten enda, har jeg det? Det hadde vært litt kjekt å ha den planten her. Ok, men vet du hva, da setter vi den der midlertidig. Men der vil jeg ha en sånn kjøttetende plante etter hvert. For det jeg også har funnet ut med litt sånn research på internett, er det at når de hopper ut av basseng og hopper rett inn i en sånn plante, så er de mer eller mindre døde, så altså, det er litt nice. Og de som kommer gående her nå, de prøver jo det samme den, som betyr at den utløser seg, og så blir de blåst inn i det bassenget her, så dette blir good. Så kan vi også hive inn noen poison darts der, bare for å gi dem litt grann ekstra. Vi kan også kjøre noen poison darts der. Og så skal vi også utnytte oss en god del av bier. For bier er visst veldig effektivt i det spillet her, har jeg lært. Så hvis vi setter noen bier der, og vi setter noen bier der. For det som skjer når de går i bier, det er at biene følger etter dem.
Så då börjar de springa runt i panik och då utlöser de fällor utan att tänka sig om. Så med hiv och någon bier där och bier där, bara så att man får lite springa in över här och så visst de kommer här till då så blir det blåst, inte sant? Gud, gud, gud. Samma kan man göra här, man sätter någon bier där och någon bier där. Jag vet inte om jag gör åt allt det här, men det får man bara köra. Så har man en magnet där, och det som är poängen med den är det att, kan jag få lov att trycka på den där? Det är det att när de kommer här till så ska de bli dratt in i den magneten där. Och för att få det till så kan vi ta och hiva i vifta här, tror jag. Eller vill de desama den? Jag lurer det på om de vill desama den, muligens. Så kanske jag borde funnit på något annat här. Hvis vi tar en... Hvis vi tar en freeze ray... hvordan vil jeg gjøre det her egentlig? For jeg vil liksom pushe de videre. Ok, da bare setter vi inn litt forsinkelser her. Så vi setter inn en freeze ray der, og så når de endelig er kommet ut av den, så går de videre, så blir de sukt bort her av den magneten. Her vil jeg ikke ha noe spesielt for utenom det at jeg vil ha en paywall der i fremtiden. Og så kommer de her til akkurat samme opplegget. De prøver det samme deg, men i stedet for så blir de blåst denne veien. Og det betyr at hvis jeg hiver opp en vifta her nå, så vil de bli blåst over den og bare blåst videre. Med andre ord, vi kan kjøre et basseng inn i hjørnet her. Og så har vi plass til en magnet der da. Hvor langt rykker du? Hva hvis vi... jeg fikk en idé. Hva hvis vi tar oss og borer oss litt inn her nå? Sånn som det. Og så setter vi opp en vifta T inn i her. Sånn som det. Og så borer vi oss inn her. Og så setter vi en magnet der. Dette blir så bra. Dette blir skikkelig stilig. Og så for å plage de litt ekstra her da, så kjører vi noen bier der. Not enough gold. Men vet du hva, det skal gå fint det. Det skal gå fint det. Vi skal klare oss med. Og så da, når de da begynner å gå innover her, så må vi finne på litt her da. Vi tar noen disco her, bare for å forsinke de litt. Eller, nei, vet du hva? Dette her er lasergangen. Dette er lasergangen. Her må de gjennom masse laser. Jeg vil faktisk flytte litt på dem. Jeg vil ha det litt mer sentrert. Sånn og sånn. Så her må de gjennom masse laser. Her kan vi kjøre en ny magnet. For å dra de litt bort. Det ser ut som jeg faktisk kan gjøre sånn. Og så bare tette igjen her. Ikke noe vits har det åpent bak der. Ok, hva i alle dager er det som står der? Hvorfor står den der? Hva i alle dager? Selv, gå vekk. Ok. Og så må vi finne på noe her da. Vi tar og kjører mer bier. Og får de til å springe litt i panikk inn i her. Og så kan vi ta og kjøre... hvis vi gjør sånn og sånn... vent litt. Om jeg går og åpner den der... Nei, jeg har ikke åpnet den enda. Det er et par feller jeg leste om på nett og sånn som jeg faktisk ikke har. Og det var jo litt dumt da. Det var jo faktisk kjempedumt. Men ok, da kjører vi en sånn der, og så kjører vi en sånn der. Og så... hva er det som skjer der da? Her er det jo feil. Det skal være sånn. Hva skal vi finne på her? Vi må nesten gi dem en bokse handsko da. Bare gi dem en på tygger liksom. To veier. Sånn at det blir slått den veien og den veien. Det funker sikkert bra dette. Og det betyr at når de blir slått der, så kan vi ha... skal vi se? Nei, kanskje ikke det. Vi kjører noen poison darts der. Der vil jeg ha en paywall i fremtiden, så jeg bruker den som, litt som en markør nå egentlig. Så kan vi kjøre en til laservegg, så de må gjennom. Og så da et siste disco her, kanskje. Nei, vet du hva? Jeg tror dette holder ganske lenge nå. Så confirm all. Dette her blir veldig dyrt. Veldig dyrt. Åh, vi har noen som nærmer seg fellene. Ikke det at vi har alle fellene på plass, men vi kan hvertfall se om den der vil fungere nå. Hvor mye sånn resolve har du? Ganske mye. Du har ganske mye. Nei, se her. Nå kommer hun å ødelegge alt. Nå tar hun og flytter den personen her vekk, og det er veldig, veldig dumt. Oi, sant. Det var ikke du som skulle gå inn i den fellene, den vims.
Men der kan du se, de er glatt på beina, og da går de bakover på grunn av den vifta, så det, det funker ganske bra. Men ja, jeg snakket jo om det at jeg pusher de innover i basen, og det er en grunn hvorfor jeg heller vil pushe de inn eller ut. For hvis jeg pusher de utover, si den bodybangen der hadde ligget her nå på grunn av at det var noen som hadde døde, og det har noen kamerater med seg, så kan det være at de klarer å ta et bilde av den bodybangen, og da blir de suspicious. Og hvis det da er masse vifter, så blåser de ut igjen, så kan det være at de gir opp, og så drar de hjem, og så har de masse bilder og sånn med seg, og det er ikke bra. Så det ser ut som ting fungerer her, men det ser så dumt at det er mine egne som går inn i de. Så, vi har jo masse skap og greier her oppe som vi ikke lenger har bruk for, så det vil jeg faktisk selge. Så hvis jeg nå bare gjør sånn som dette her, bom, så får vi solgt alt det. Vi har ikke bruk for det rommet her oppe nå lenger. Alt skal nå være her når det gjelder minions. Åh, det ser så mye ryddig og finere ut, jeg liker det. Men de sliter litt med, hva de sliter med? De sliter med smarts. Det burde vi gjort noe med. Det burde vi gjort noe med. Det er vel på grunn av vi bare har noen få av de her, det. Ok, skal vi bare ta oss og hive inn et par stykker av de her, da? Som en midlertidig løsning her. Har ikke råd til det, da. Vi har faktisk ikke... Oh my god, vi har... Oh wow, vi har gått igjennom mye gull i løpet av denne episoden her. Ok, da venter jeg bare på de to siste fellene her, og da kan jeg endelig ta meg av det som er det sånn irriterende her. Og det er jo det at Valais og sånn, de er veldig opptatt av å få de ut med en gang, og de liksom stopper de fra å komme i fellene da, og det er litt irriterende. Så, det fikser vi veldig enkelt. Det vi gjør er at vi setter opp en laserdør der. Confirmable. Nice. For det jeg kan ta og gjøre da, jeg vet ikke om jeg kan gjøre det ennå. Jo, det kan jeg. Hvis du ser nå, så lyser det hvitt der og der, ikke sant? Så nå har jeg skillet det, så nå kan jeg gjøre sånn. Aha! Så nå vil jeg ikke stoppe noen her inne lenger. Confirm. Ok, så jeg tror jeg tar å avslutte her. Jeg har satt og spilt inn i nesten 2,5 timer nå, så nå er det på tide å gi seg. Det ble en lang episode. Jeg vet dette greiene her ser ikke så effektivt ut akkurat nå, men det har noe med at jeg har null kontroll på heaten og sånne ting nå, for jeg har fokusert kun på bygging. Men når vi begynner å få litt mer kontroll på alt dette her igjen, for å roe ting litt ned og sånn, og komme litt mer inn i balansen igjen, så vil det komme litt dårligere agenter og sånn, og de vil ikke klare å komme igjennom de fellene her. Og da begynner ting endelig å gå litt mer flytende her, for å si det sånn. Så jeg er fornøyd med dette her. Veldig, veldig bra. Jeg tenker det neste prosjektet nå blir vel å flytte han opp i toppetasjen, for han skal jo bo her oppe. Og få opp et velv eller et eller annet her, kanskje, muligens, vi får se. Her skal vi ha control-greiene og sånn, så det passer bra. Vi skal også ha masse scientists og sånne ting her. Og så tenker jeg at det her nede, når vi får fjernet dette, så skal vi ha litt training rooms og sånne ting som det. Så vi har en del å gjøre enda med den basen her. Så ja, du må trykke like hvis du liker serien og har lyst på flere episoder og sånne ting. Og jeg håper du får en flott helg. Dette blir den siste episoden før helg, og neste Evil Genius kommer på mandag. Har du lyst til å abonnere, så er det helt gratis. Tusen hjertelig takk for at du ser på. Ta-tam!